Medisinsk nødtelefon. Hei, Trond Larsen. Ja, hei. Jeg var på jobb her, og så... Nå virker ikke venstre armen. Jeg klarer ikke å løfte. Det var til lege og ambulanse i Haugesund. Det var melding om mann 57 år. Hei, Egil Saxo. Lege på neurologisk avdeling. Jeg forstår at du har fått problemer med å bevege venstre arm i dag. Var det kraftsvikt du hadde? Ja, kraftsvikt. Ja, okay. Har du hatt problemer med talen nok? Nei. Nei. Prøv å holde armen opp i posisjonen her. Nei. Så tror jeg de symptomer du har kan tyde på en blodprop i hodet. Og fordi du har kommet til sykehus så tidlig, så kan vi gi deg en blodfortyndende medisin. Før vi gjør det, så skal vi være sikre på at der ikke er noen blødning i hodet. Og derfor tenker vi å ta en CT-scanning. Nå med en gang. CT-scanningen var fin. Der var ikke påvist noen blødning på den. Nå skal vi kjøre deg på hjerteavdelingen. Har du fått litt bevegelse i armen din? Ja. Ok. Vis meg en gang hvor mye du klarer å løfte opp. Jeg klarer å løfte litt. Det kan være sånn. Ja, kjempefint. Får du den litt lenger opp, kanskje? Ja. Kan du se? Ja.